Heller ikke i stua er paret spart for disse mystiske hendelsene. Her er det TV-en selv som bestemmer hva familien skal få se når. Den TV-en der, den er jo helt ny. Den er 2 måneder gammel. Jeg har vært inne på service 2 ganger. Det som skjer er at den begynner å gå inn i menyer. Og plutselig så kan den rase gjennom en hel drøss med menyer i løpet av 2-3 sekunder. Man kan gå inn på internetsider, den kan gå inn på Skype. Plutselig kan du sitte her og se bildet av deg selv. For da har du kamera som tar bildet. Du vet kameraet er toppen på den, ja. Kamera der, som holder øye med oss. Hva sier leverandøren når du kommer med TV-en, eller når du har kommet med den 2 ganger? Altså, er det gjort noe med den nå, eller? Nå, siste gangen jeg fikk den tilbake, så fikk jeg bare beskjed om at det er ikke noe feil med den. Den har stått på test hos oss, og det har ikke vært noe feil med den i hele tatt. Når den kommer på plassen sin på veggen her i huset, så begynner den å tilte. Ja, det gjør den. Så det er likens med sånn som PC-er og sånn nå, telefoner, smartbrett. I løpet av det halvannet året paret har bodd her, har uvanlig mange elektriske artikler enten blitt ødelagte eller er skiftet ut. 4 TV-er, 4 bærbare PC-er, 1 PlayStation, 3 skrivere, 1 induksjonstopp, 2 oppvaskmaskiner, 1 vaskemaskin, 1 digital tuner, 2 brystpumper, 3 babycaller, 2 nettbrett og hele 5 mobiltelefoner. Men når du kommer ut herfra med deg, altså hvis du har med deg et eller annet sted hvor dere er, oppfører det seg ordentlig da, eller? Ja, fungerer det. Så det er jo bare når det er her inne at det begynner å krangle, og at det dukker opp uforståelige feilmeldinger. Mm. Kamera på telefonen også, det vil ikke fungere hos meg her. Nei? Det er en helt ny telefon, for den fikk jeg i julegave. Så. Men holdt på å si utenfor døra, så går det fint? Eller? Ja, ikke opplevd noe feil med telefonen utenfor døra, men her? Nei.